at mens dere ser på forestillingen, så befinner alle deltakerne seg i green room, der de forbereder seg til de skal på scenen, eller ser på de andre etter de har vært på scenen. Og nå tenkte vi kanskje vi skulle se litt hvordan det går der borte, så vi har sendt Nora inn for å sjekke stemningen. Hei! Nora, er du der? Kan dere høre meg? Ja. Ok, supert. For jeg har fått med meg to deltakere her på det fantastiske green roomet, som supert. Så det tenkte jeg bare å stille dere et par spørsmål. Hva det dere gjør her på UKM? Jeg synger sanger. Og du? Jeg i nettredaksjon. Hva innebærer å være i nettredaksjon? Vi intervjuer folk og legger ut på forskjellige sosiale medier. Og, ja. Har du noen sosiale medier publikum burde følge? Dere burde følge UKM Buskerud på Snapchat og Hol Kultur og Oppvekst på Facebook. UKM Buskerud på Snapchat, ok? Add no. Nei, ikke no, for det ikke lov å bruke telefon. Ja, uansett. Hva er fargen på tannbørsten, ikke ass? Svart. Svart, ok. Den kvitt og rosa. Kvitt og rosa. Favoritt grønnsak? Gullerot. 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 Dikkas favoritt grønnsak og gullerot? Nei. Nei, det var litt uenighet. Ananas på pizza, ja eller nei? Ja! Ok. Beste sjekketriks? Oh. Ok, nå må vi følge med her. Sjekk om det her bra. Du gjorde meg så nervøs at jeg glemte sjekketrikset mitt. Det var bra, det var bra, det var bra. Nå har du høye standard. Er du en delfin? For du en delfinere eller andre her. Det var bra! Og så det jo alltid tradisjon på UKM Green Room at vi må sjekke stemningen. Og det alltid sånn at stemningen her bra. Men det mange flere publikum i salen. Men jeg tenker at vi får det til bedre enn det publikum. Og da bare skriker vi på full hals, alle sammen. Og så hvis det noen som mister stemmen, så beklager meg for det hvis jeg skal synge i dag. Ok. 1, 2, 3! Det var dødsbra. Nå sender vi via til scenen! Ha det! Takk, Nora. Takk, takk. Men det som her inne, ingen av dere skal på scenen og synge, så derfor kan dere skrike enda høyere. Dere klare? Er det bra stemning her? Ja! Det var veldig mye høyere enn i green room. Hørte dere det, eller der inne? Jeg tror de hørte det hele veien inn, ja.